tegen din feil. Det var jeg som ble med børs og katedral. Digger de deg, digger de deg. Spør du mi det miste før du har betalt. Trodde jeg var det shit, jeg var Zelil. Trodde jeg var mitt punktet i ditt liv. Som Dodi og Diana i den bilen. Døvi, døvi, døvi neste sving. Back in the day hun så ta med meg på Ling Ling og Kassan. Stakk til LA, så hun stakk til LA. Det var jeg som blan og kjørte dit med tjall. Trodde jeg var det shit, jeg var Zelil. Trodde jeg var mitt punkt i ditt liv. Som Dodi og Diana i den bilen. Døvi, døvi, døvi neste sving. Som en boms, ok, men vi har alt. Det vi trenger på Youngstorget. Fuck og reis rundt i verden som en boms. Sorry, for vi har alt. Det vi trenger på Youngstorget. Fuck og reis rundt i verden som en reis. Rundt i verden, vær alt. Det vi trenger på Youngs. Reis rundt i verden som en reis. Rundt i verden, vi har alt. Det vi trenger på Youngs. Det bare det Kosmos har lurt oss for. Tenk Sony, Universal. Poenget mitt ikke det. Poenget mitt hvis du myndig og du 18 år. Det ikke et dårlig kontrakt. Ja, det det du har gjort. Jeg snakker om å bli knullet i Europa. Det sikkert ikke ok å si, men ja, jeg vil ikke det. Jeg kalt en spade for spade, det spade, men det som vi klager på spaden må grave. Jeg gradde som faen og har rett til den saken, ta saken til retten og retten til graven. Og de kan ha smarte advokater i plateselskapet, men Abdel og Patel har stemmene. Kanskje vi taper, men slangen har holdt sågar. Kontoen vår full, Mantons tanken tom. Vi danser gangfei, vass med ragen på taket i bransjen. Kipi og Heliansen, da er sjansen til å stå på balkong. Vi så på sjån, lå på gulvet, kan vi få til noe sånt? Jeg var ikke blond, var blind. Ingen bankkobling, ingen Samsung-deal, men en lang tung ting. Og en lang tung ting, hadde en lang tung tur og en ankomsttid. Nå, preppemaskin, preppemaskin. For stress og hakim. Så la meg si hei til Kai Leitner. Jeg vet at du har stjert av meg timeshare. Trodde jeg var det shit, jeg var så lyr. Vi er en dyr. Digger de deg, eller digger de lega?